Du vurderer å ta eh, silikonpupper. Ja, ja. Hvorfor gjør du det? Nei, jeg har alltid hatt en fascinasjon for silikonpupper. Jeg syns eh, det er veldig fint med litt store pupper. Ja. Føler du at det er noe du trenger for å, for å jobbe som modell? Eller bli som modell? Nei, altså, Egentlig så føler jeg ikke det, for um, jeg begynte som modell i Totsnerve. Og det er ingen som, av fotografene som har, eller noen som har sagt noe negativt om at jeg ikke har silikon. De har egentlig syntes det har vært mer positivt, men det er mer fordi at jeg selv syns det er fint. at jeg vil ha det. Hæ, vurderer du andre typer plastikkirurgi, eh, du, eller, eller noe annet type behandling? Nei, jeg har ikke tenkt noe over det. For jeg vil jo helst være naturlig, egentlig, mm. men bortsett fra silikon, da.